Vi ønsker egentlig å finne en måte å være trygge på, så jeg tror den fascinasjonen av døden og det onde er kanskje nettopp for at hvis vi kan kontrollere det, så kan vi være trygge. Jeg tror hvis vi går inn og tegner en hodeskalle og blir virkelig liksom bevisst på dens former og tenker på at dette handler om et menneske som faktisk har gått rundt på den hodeskallen. Jeg tror kanskje det gjør at man blir litt mindre redd for det. Det er ikke så dumt, tror jeg, å tenke på akkurat det at vi er laget av kjøtt og blod og bein. Dette er det vi vandrer rundt med. Det er en fin korreks, tror jeg, til sånn digital tilstedeværelse vi har ellers.